Aller først, kan du fortelle litt om det prosjektet vi står på, den tomten vi står på nå? Nå ser det ut som et stort hull i bakken. Hva er det som har skjedd her, og hva skal det bli egentlig? Her var det et lite hus som vi tok over tidligere i år, og så skal vi, er det jo det revet, og så kommer det opp en ny moderne tomannsbolig. Det blir spennende. For å gjøre sånn som tidligere huset her har gjort, altså, hva er det man på en måte, hvilken prosess må man gjennom for å kunne selge en tomt på den måten som er gjort her? Det første man gjør er jo eventuelt å se om man har noe tomt som man tror kan egne seg, at det har en viss størrelse, eller at man har et eldre hus som kanskje egner seg for riving, at det er ikke noe poeng å begynne å pusse opp eller gjøre sånne ting, og da er det å ta kontakt med oss eller andre utviklere da, og da vil jo vi se fort på tomten om dette er noe som lar seg utvikle, og hvor enkelt eller vanskelig det er, og så kan vi sette en pris da. Da har vi gjerne kontakt med våre meglere og entreprenører og arkitekter, og så kommer de samlet tilbakemelding på hva vi kan tilby å kjøpe, så egner den for det. Hva skal det bli for noe her egentlig, når dette her står ferdig? Der blir det en ganske stor funkis tomannsbolig. Med terrasse, du ser ikke helt utsikten her da, men vi håper å komme så høyt over så vi ser inn til Oslo og får sol hele dagen. Med parkering i kjeller og fullt ut moderne standard, sånn som man krever nå i dag da. Men dette er en sånn typisk tomt som er veldig egnet til dette formålet, ikke sant? Ja, Den her er midt i blinken. Den ligger sentralt til her på Kolbotn. Kort vei til alt som man ønsker egentlig, og så er det såpass tilbaketrukket fra både skiveien og tog og sånn, så dette her er helt prima. Tror du det er mange som sitter på lignende tomter som dette her, som ikke aner hvilken gullskatt de faktisk har? Jeg tror nok det er mange som sitter på store verdier uten å vite. At de går og klipper plen over noe som man kunne fått veldig godt betalt for. Så det er nok, jeg vil jo vurdere, eller hvis man er i en sånn prosess da, det trenger jo ikke være nå, men om man skal flytte om et år eller to eller tre, så om man har en tomt som er stor og som man ikke ønsker kanskje å vedlikeholde lenger, så er det jo, kan du gjerne ta kontakt med oss, og så kan man se litt nærmere på det. Hva er fordelen med å bruke sånn type et selskap som dere, eller profesjonelle folk på å gjøre dette her, kontra å sette i gang prosessen selv? Vi har jo et apparat rundt oss, sånn at vi ser jo fort på hvilke muligheter som, eller hva man kan gjøre med eiendommen. Vi ser ofte andre muligheter enn det privatpersoner kan gjøre. Velger du et solidt og godt selskap, så er det jo, så det bør jo være en forutsetning, så får du jo oppgjøret du skal. Men man er ikke så avhengig på en måte av tidsaspektet. Vi kan kjøpe noe, og så kan det tas om et år eller halvannet år, eller whatever, eller om du ønsker om to uker, så får man til det også. Man har muligheter der. Selv om man er profesjonell part som oss, så minimerer man risikoen for klager. Altså, vi klager jo aldri på noe kjøp. Vi er jo profesjonelle om å sørge for at det vi kjøper er at vi sjekker ut dette nøye nok. Så det er bedre nattesøvn, med andre ord. Bedre nattesøvn, ja, det kan jeg klart si. Så håndterer vi prosessen med alt med papirarbeid. Det blir mye papirarbeid. Og håndtering opp mot kommunen. Vi dekker jo megleromkostninger, altså alle salgsomkostninger, alle byggesaksomkostninger. Så vi prøver å bidra på best mulig måte, og er det sånn at man ønsker å skille en tomt, så prøver vi å tilpasse dette så godt som mulig til altså vår bebyggelse i forhold til det som blir igjen, og vi kan hjelpe til trefelling og flytting av garasjer. Ja, for det er mange sånne detaljer man kanskje ikke tenker på i en sånn prosess. Ja, det er jo det, at man tenker at nei, dette kan vi ikke gjøre noe med, og så kommer vi inn i bildet, og så ser vi at her er jo muligheter, vi må bare gjøre litt sånn og litt sånn. Og så åpner seg kjempemuligheter, og så blir det bra for alle parter. Når du som utvikler står her som lokal mann og ser at her skal jeg faktisk bygge noen, kiler litt i magen, og er du spent på hvordan det kommer til å se ut her til slutt? Jeg er veldig spent, alltid spent. Jeg synes det er veldig moro å følge hele prosessen igjennom. Når står du ferdig her da? Nei, vi håper på å være ferdig neste sommer. Det er jo litt sånn, alltid litt spennende med byggesaken og hvor lang tid den tar. Men kommer vi i gang nå i rimelig tid i løpet av høsten, så er det noen som kan flytte inn her neste sommer. Hvis det er noen som sitter på vurdering i forhold til en tomt som de har, da, hva skal man gjøre? Er det bare å ta kontakt? Da er det bare å ringe meg. Gå inn på hjemmesidene våre og eke.no, og så finner dere oss der.
Og så starter man alltid der. Kanskje med en hyggelig kopp kaffe, og så ser man hva man har, hvilke muligheter man har. Så skal vi love en ordentlig vurdering av alle eiendommer.